Skal vi egentlig begynne å spille tennis? Tennis? I frelseren Jesu Kristi navn, tennis? Hva, har dere fått AIDS, eller? Helge, skjerp deg. Nei, skeptisk. Jævlig skeptisk. Hva, skal dere melde dere inn i Stavanger golflag også, eller? Du tåler bare ikke tanken på å drite deg ut. Helge Ombo. Hvor i faens land får du fra at Helge Ombo i det hele tatt skal bevege seg i nærheten av en jævla tennisball? Det er modent, jeg. Ja, jeg synes det er teit. Ja vel, men han tør å skifte mening, sant? Det tør ikke du. Ja, nå er vi i Stavanger. Dette er Stavanger Katedralskole, eller Kongsgård som man kalles. Og denne skolen har fått æren av å være arnested for to, får man si, relativt betydelige norske romaner, og jeg har fått lov å skrive den ene av dem. Mannen som elsket Yngve. Den andre skrev en tykk mann som også ble borgermester i denne byen, Alexander Kielland, på 1800-tallet, i 1880-årene, og den heter Gift. Handler om det norske skolesystemet, og står som en av de sentrale, realistiske norske romanene. Og det er i den tradisjonen også, mannen som elsket Yngve, skriver seg inn da. Jeg har ikke venner. Jeg har aldri pult. Jeg har alvorlige problemer med å forstå hvorfor jeg er her. Jeg heter Jarle Klepp, og jeg trenger et liv. Realismen i Norge den får feste etter at den danske kritikeren Georg Brandes i 1871 skriver at han vil ha en litteratur som setter problemer under debatt. Han er ganske normativ der, han sier sånn skal det være. Så dette er liksom et krav han stiller til litteraturen. Og sånn blir det. Ibsen, Bjørnson, Kielland, Lie, alle sammen skriver da i de påfølgende årene litteratur som er nede blant oss folk. Nå er romantikkens følgeri og litt sånn verdensfjerne stemme borte. Nå er vi her nede. Nå ser litteraturen på detaljene. Den ser hvordan folk går og står, og den handler om samtiden. Den nære samtiden. Om, la oss si, prostituerte samtiden. De fattige versus de rike, og så videre. Nesten som en slags nesten dokumentarisk roman. Du plasserer romanen i en tid som folk kjenner. I mitt tilfelle, mann som elsket Yngve, da. Ta for eksempel åpningen. Der drar fortelleren deg med tilbake i tid, til 1990. Det heter ikke EU, og det heter ikke Russland. Og det er ikke krigen mot terror som gjelder. iPod, det er det ingen som har. Mobiltelefoner, internett, alt det der. Det er science fiction. Er du med? Ikke? Ok. Det er 1989. Det heter EF nå, og det er jeg jævlig imot. Det heter Sovjetunionen, Kalle Krig og Maggie Thatcher. Det er Olje-Norge, og det er jappetid. Folk rundt her, de har på seg rosa boblejakker og har permanente hockeysveis. Og de hører på dritmusikk. Jeg ville så gjerne at det livet som vi lever akkurat nå, eller har levd i vår nære fortid, det skal skinne gjennom i litteraturen, og det skal være nøyaktig. Jeg ville jo til og med, og skrev Mann som elsket Yngve, at været skulle være nøyaktig. Så jeg dro jo til, og henvendte meg til meteorologen ute på Sola, på værstasjonen der, og sa, ok, hva vær var da den og den datoen i januar 1990, for at det skulle kjennes sant? Og det er jo en klar målsetning for de fleste som jobber i den litterære, realistiske tradisjonen. Dette skal føles så sant som overhovedet mulig. Der nærmer det seg liksom det dokumentariske, ikke sant? Realismen nærmer seg den dokumentariske ambisjonen, altså den skal kunne bidra til nesten historiefaget i sin samtid. For det sto en mur der. Faen, er det med deg egentlig? Hæ? Faen, er du homo, eller? Hæ? Faen! Jeg er forelsket i deg. Hvis du hører til Greg, så... Jeg er forelsket i deg også. Du faen, jeg er homo, eller? Hæ? Herregud, jeg har jo faen verdens beste dame! Et syn på realismen kunne være at den som sjanger utestenger fantasien, det visjonære, drømmene, ikke sant? Det som ikke er konkret og håndfast, sånn som man kunne tenke seg da. Bygninger, folk, steder, livet. Jeg tror ikke litteraturen trenger være så trang. Skal en skildre menneskene hvor de lever, hvor de står, hvor de bor, hvor de går,
så må du også skildre hva de drømmer om. Hva de vil ha, hva de ikke har i livene sine. Og det er det fantastiske, det er fantasien, det er det visionære. Jeg tror nok at han var preget av den Georg Brandes-aktige samtiden sin, og skrev vel tendensromaner i en mye tydeligere grad enn det jeg har gjort. Altså skoleverket i Lille Marius, og så gikk han kritisk til verks. Men når dagen var forbi, og lærerne hadde tatt all sin tyranni og all sin kjedsommelighet med seg hjem til seg selv, da fylte skolegården av den forpinte ungdoms frihåndsarbeidet. Alt hva der fantes av bygninger, trær, trapper og porter, fikk liv og navn. Og etter den døde dags lek med døde navn og livløse former, lekte den levende ungdommen et fantastisk liv, fullt av navn med klang og gjenklang i de små, fortørkede hoder. Det er framtidens mennesker på tur. Nå er vi i gamle Stavanger. Juvelen til Stavanger by. Turistnæringens smykke, kan du si. Det var det ikke, sant? På 1700-1800-tallet. Dette var fattig kvarter. Det var noe helt annet. Og når Kielland skriver om de fattige i West End, så er det inni her. Det spesielle med å skrive litteratur som foregår i samtiden, det er at de konkrete rammene du har, de trenger seg da på stoffet. Og er med å forandre stoffet. For eksempel nå, akkurat nå, 2013, Stavanger. Da har velt inn en bølge av tiggere i Norge. Hvis jeg skal skrive om et menneske som går gjennom Stavanger by nå, så vil det menneske passere mange tiggere som sitter med disse pappkoppene sine. Hvis du er realistisk forfatter og vil ta samtiden din innover deg, så kan jeg ikke la være å la mine personer passere den tiggeren og reagere på det. Så det betyr at omgivelsene trenger seg på litteraturen din. Det opplever jeg veldig sterkt nå, når jeg sitter og skriver på nye ting. Som jeg denne gang har lagt til nåtiden, til samtiden. Hva skjer akkurat nå? Da jeg skrev «Mann som elsket Yngve», så var det en ambisjon for meg at den romanen skulle være et slags supplement til historieskrivinger om vår nære fortid. Når jeg skriver nå en roman som foregår her, nå, akkurat nå, 2012, 2013, 2014, ikke sant? Så tenker jeg også det samme, bare i enda mer akutt grad. Kan denne romanen, som enda ikke er bedømt, hva blir det? Vil folk like den, vil folk ikke like den? Det er så nært på stoffet og på tiden at jeg ikke aner det. Men kan den bidra til, ikke sant, historisk skrivinger? Og bli lest om 10, 20, 30, 40 år som et supplement til opplevelsen av akkurat den tiden vi lever i nå. Det synes jeg er superspennende.